Lauritsen, tidligere toppsyklist, fallskjermjeger, en gjennomtrent haraus. 2 år har gått siden jeg overlevde på tur med Dagotto. Og selv om han har rukket å bli 60, fortsetter han nå å forfølge flere av sine aller største drømmer. Og jeg har igjen sagt tja til å bli med på galskapen og dra på tur med Dagotto. Velkommen til På tur med Dagotto. Nå befinner vi oss i Italia, i Toskana, i en liten by som heter Lucca. Og grunnen til at vi her, det kan du fortelle mer om, Dagotto. Det kan jeg, Christian. Jeg har alltid hatt en drøm om å drive en restaurant. En av mine beste venner, vi bodde jo 10-11 år i Belgia, driver en veldig god restaurant der, og jeg var mye inne og kjente på det pulserende livet i den restauranten. Det stresset. Det teamarbeidet som må til for at kunden skal bli fornøyd. Ja. Det litt sånn som å drive et sykkelag. Så jeg tenkte at vi skulle her nede og så rett og slett drive en restaurant. Så du tenker at fordi du har vært på et sykkelag, så kan du drive en restaurant? Det er jo noe av det samme. Det er ikke det samme? Jo, det er jo det. Bare at du må ha hodet klart. Ja. Du må takle stress. Mm. Du må ha mange gode hjelperyttere. Alt dette må klaffe. Mm. Jeg har en venninne her som heter Antonella, som driver en ordentlig fin restaurant, som faktisk står i Michelin-guiden. Mm. Og vi har fått lov til å låne den restauranten, og jeg og du skal drive restauranten for en dag. Tror du hun skjønner hva hun har bitt seg ut på? Nei, jeg tror ikke det. Akkurat det tror jeg ikke. Fordi det er jo bare alt det der med lagarbeid og teamarbeid og alt det der. Men, ja, men jeg snakker ikke sånn. Jo, du, altså, du kan du lage mat. Jeg har gått på kokkehus flere ganger her i Italia, og jeg har gått på jeg digger italiensk mat. Men hva kjennetegner det italienske kjøkken? Det er godt. Ja, men det er jo det. Etter min smak så er det godt. Det er ikke noe å le av. Det er jo sånn det er. Vi er altså i Toskana for å oppfylle Dagottos drøm om å drive en restaurant. Og sammen med Ida Fladen og Marcus Bailey står utfordringene i kø når vi på rekordtid må lære oss å servere som proffer og lage gourmet-mat. Jeg har jo ødelagt alt. Nei, du har ikke ødelagt den. Oi! Og unngå å ødelegge ryktet til en av Toskanas bedre restauranter. Det er 10.000 kunder her, Røde. Sjefen har ikke fått noen ting. Og aller først skulle vi få en omvisning av Dagottos venninne Antonella, som også eier den eksklusive restauranten. Før vi treffer henne der, Antonella. Antonella Bella, si. Så må jeg fortelle deg noe. At dere har hatt et forhold? Nei. Jeg skal ikke rippe opp i det? Nei, nei, jeg har ikke det, men jeg skal ikke si noe. Kjekk dame. Jeg skal ikke nevne Ellen. Hun driver... Du. Hun driver jo en anerkjent restaurant. Så for i det hele tatt å få lov til å låne restauranten, så måtte jeg ta en din spansken, så jeg har sagt at du er kokk. At jeg er kokk? Ja. Jeg måtte jo finne på noe. Og... Så du har ljugd? Jeg har ikke ljugd, jeg har tatt en liten spansken, men du er jo god. Ja, men jeg er ikke kokk, jeg kan ikke si det. Nei, men jeg vet at du kan lave mat, du er god til å grille. Du må bare spille med. Hvis hun spør deg om litt forskjellige ting, så må du finne på hvor du har jobbet hen. Det må du skjønne. Altså, mener du alvorlig nå at hun tror at jeg er kokk, og derfor så får vi låne restauranten? Ja, for hvis ikke så hadde vi ikke fått lov. Ja, men da skal vi ikke låne den restauranten. Jo, det er det vi skal. Hun kommer til å se meg en gang at jeg ikke er kokk. Jeg skal være restaurantsjef, og du er kokksjef. Hun kommer til å skjønne at jeg ikke er kokk. Nei, hun skal ikke være der. Det går helt fint. Jeg begynte å angre på at jeg hadde blitt med på denne turen, for nå måtte jeg plutselig spille med på en dustete løgn som var dømt til å bli avslørt. Okay. Det er Christian. Christian? Ja. God dag. Tutto bene, tutto... Sì, tutto bene. Ja, ja, ja. Va bene. Ok, vi potete accomodare, faccio vedere l'ingresso, l'interno. Prego. Come on. Antonella har drevet ristorante Al Olivo sammen med ektemannen Corrado i snart 30 år, og det er ikke uten grunn at de er anbefalt i Michelin-guiden. De har jevnlig besøk av celebre gjester, og denne gangen var de så heldige å få besøk av en norsk gourmetkokk og en verdensmester i juging. Nasce ogni giorno, sempre per me. Più importante, quindi è molto impegnativo per me è la vita ormai. It's a not a job, it's a lifestyle. Sì. Sì. Is it possible to have a look in the kitchen? Sì.
For the chef? This is very important for my chef, you know? Det er godt å ler og koser seg nå, men jeg tror ikke han vet hva han stelte i stand. Og jeg står her og lyver en vakker dame om at jeg kan drømme med kopp. Eller hva det heter. Nå skal du inn på ditt... ikke ta på meg. Jo, jeg må jo ta litt på det. Dagotto var glad og fornøyd med at han skulle få leke restaurantsjef, mens jeg holdt meg i bakgrunnen og gjorde alt jeg kunne for ikke å bli avslørt med en gang. Jeg bare later som at jeg ser etter noe her. Men så kom plutselig et spørsmål jeg ikke var forberedt på. To restaurant er noe med? The name of restaurant? Yeah. No problem. No problem. It's... Og i stedet for å komme opp med et tullenavn hun ikke ville finne på Google, så valgte jeg å si... Stadtholdergården. Long name. Yeah, I can write down to we have to restaurant. Just stay here. Nu måste skriva ner namnet på restaurangen. Det ska inte skriva det helt rätt då så att inte kan googla det. Men du slapp på då. Vi har dålig tid. Ja. Okej. Grazie. Ciao. Da, hallo. Nå ble jeg svett. Vi må komme oss her, for jeg hører jo heller. Og var det, hva slags navn var det du sa på restauranten din? Jeg sa Stadtholdergård. Det er gøy med noen litt umulige oppgaver. Jo, men så lenge det er basert på løgn. Ja, men det er ikke løgn. Hva er dette da? En liten bløff. En liten bløff. Som en trøst for å ha malt meg opp i et hjørne, hadde Dagotto tatt på seg rollen som restaurantsjef og hovmester. Nå skulle vi møte noen av Dagottos mange venner for å få diverse lynkurs i det å drive restaurant. Så nå skal vi rett og slett opp i fjellsiden her til en kjenning av meg som er det Gaston. Han har drevet... Kellnerkurs, eller kellnerskole i 20 år. Så han skal lære oss. Han kan litt ha vært om det. Han kan alt om det. Det må du følge med. Det skal jeg gjøre, selv om det ikke kommer til å ha noe å si for min prestasjon på kjøkkenet. Jo, men det er viktig for din prestasjon at jeg får tatt 30 bestillinger. Du er med på denne situasjonen. Det er teamarbeid. Ja. Teamløgn, er det det du kommer? Nei. Welcome. Come on, andiamo via. Andiamo dentro, via. Venite. Grazie. Here we are. If you want to run a five-star restaurant in your place, you got to have everything which is top. So we're going to start from the basic. I enhver gourmet-restaurant må man være opptatt av detaljer. Og etter å ha lært oss hvordan man dekker et bord, viste Gaston oss hvordan man etter boka skal ta imot gjester. Buongiorno, benvenuti, accomodatevi, prego. Grazie. Ecco lei, gentilissimo. Aspetti, la ringrazio. Would you like some sparkling water or still water? Sparkling for me, please. Frizzante, per favore. It's the same, but well done. At least you try to say in Italian. You see? 10 points for him. Okay. All right. For example. Mm-hmm. Well, what's the problem? It's not very polite. Why? Don't eat my arm. Yeah. I saw don't serve from the left. Well done. Etter at jeg tok plassen som yndlingselev, så var det ikke like lett for Dagotto å imponere læreren. Remove the finger. You got it. You know, what are you doing? What are you doing? What are you doing? You made it, you're wrong. I've been talking for 3 hours. Confused. I mean, come on, you know. Always from the right. That's it. Yeah, but I was... Good gracious me. This is not so easy. It looked easy when you did it. The dinner was good? Put your hands off. Sorry, sorry. Who are you? Og til slutt fikk vi et lynkurs i relevante italienske gloser. Facile. Facile. Noe den verdensvante Lauritzen mente var ganske unødvendig. Let's stay with the basic. Benvenuti. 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 Benvenuto. Venuti. A casa mia. Prego, accomodatevi. Accomodatevi. Bravo, bravo. Buongiorno. Benvenuti a casa mia. Benvenuti. Benvenuti. Remember? Benvenuti. Ben. Buongiorno. Benvenuti. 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 I think it's enough. Yeah. Okay? Well done. Grazie. Grazie. Det var nå på tide å ta teorien ut i den virkelige verden for å se om vi hadde det som skulle til for å takle det hektiske restaurantlivet. Nå skal vi ned til Lucca. Ja. Der er det en kar som jeg kjenner, som heter Beppe, som driver en liten restaurant. Mm-hmm. Vi skal få lov til å teste hvordan det er å være kellner i praksis. Antonella har ingen mulighet til å se oss. Det er ikke så mye stress, og hvis vi gjør feil, så tror jeg ikke det er livet om å gjøre. Ok, så han blir ikke sånn gæren? Nei, jeg håper ikke det, altså. Hallo! Hallo! Hallo, ja.
Christian? You think all right? Yes, it's happy good. To be here? Yes. Okay. A little bit nervous, but happy. Don't mess up with my restaurant, okay? Yeah. Make what I tell you to do. Of okay? course. This is the T-shirt. You're the boss? Yeah, I'm the boss. This is very small T-shirt. No, you look fine. You look like my wife. You're good. Etter at Beppe hadde ydmyket oss ved å kle oss opp i servitrisenes uniformer, var det ingen kjære mor. Han hadde nemlig en restaurant å drive. Okay. You go there, you make it empty, you come with me, I'll show you something. We needed to take an order at the table, okay? The customers speak English. Come on, don't mess up. Do a good job. Benvenuti? They speak English. Yeah, do you speak English? Yeah. What would you like to drink? Here's the menu. Do you want to order some drinks? Yes. Yeah, they first look at the menu, okay? You go to, you look there at the first table. Now you leave the menu. You don't have to run. You don't have to run. Okay. It looks like we are not good to make this job. Okay. And you have to say to the girl there, Comanda. Okay. Come on. Comanda, pass. Lucas Torbdon. No, you don't have to say what. Come on, back. Coming back. Coming back. Okay. Come on. Come on. No, no. You need a plate. You need a plate. Of course. Of course. One piece, was you? Not like this. Like this. You are not at McDonald's. Like this. Not like this. If you go like this, then when you are at the table, how are you going to leave the dish? No, I don't know. No, that is from your colleague. You are a disaster. No, sorry. Did you ask the bill? No, I asked you who shall I tell. You have to say to the bar, bill at the table, number. I don't know. Jeg visste ikke det var så mye jobb. De flyr jo som propeller her, for at, han løper jo bare rundt og kjefter. Drømmen er en mareritt. Vårt første reelle møte med restaurantlivet var et stort slag i trynet. Vi var ikke i nærheten av å klare oppgavene, og etter bare 20 minutter var vi i ferd med å ødelegge businessen til Beppe. Du, det er godt å vite hvilket nummer det er på det bordet her. Nei, se, det er jo ydderste. Jeg har ikke peiling. You took the order there. What are you going to eat? The four, those people there. What's so funny? Chi l'ha presi quei quattro là col cappello arancione? L'ha presi... lui o quell'altro? You took the order there. Yes? How you can do this job if you don't even remember what you, the table you ordered? I don't know. You don't know? You took the order there. No, I didn't take the order. Nei, bare kaos. Tok du bestillingen fra de gutta der borte? Hæ? Det var det jeg som gjorde det. Nei, det er du. Jeg bare hjalp dem med de papirene som du har glemt. Det er ingenting. 1, 2, 3, 4, 5. Yeah? Yeah. That's and that's number 6, is it then? You took the order at the 6? Yes. You said not before. I was forgetting. You know what? Go to wash the dish in the kitchen. You go to the kitchen, you wash some dish. Come on. Okay, okay, okay. Ja, dette er nesten bedre, vet du, for du slipper alt det der mase. Hei, pronto! Washing! Ja, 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 bare sett det fra deg, ikke snakk med meg. Washing! Washing! You wanna play with him, okay? No, no. You wash dish too. What? Det er godt at dette her er helt krise. Jeg har aldri fått så mye kjeft på jobb noen gang, og så gjør det så godt jeg kan. Vi kan ikke den drømmen din. Den er på vei til å bli tidens mareritt. Nå, vi kan ikke være. Vi går. Skal vi rømme? Ja, kom. Ja, jeg er drittlei, jeg vel. Vi må jo ta en løp. Vi må jo få av oss det drit. Det er forklig, da. Skal vi bare hive det inn her? Hey, where are you going? Heldigvis skal ikke vi drive restauranten helt alene. Dag Otto har invitert med to gjester, TV-profilene Ida Fladen og Marcus Bailey. De har sagt seg villige til å hjelpe oss, men selvfølgelig uten at Dag Otto har sjekket om de har noen forutsetninger for akkurat det. Altså, dere vet vel kanskje at Dag Ottos drøm her nede er å drive en restaurant? Ja, og hun, Antonella som driver den restauranten, jeg kjenner hun for jeg har vært her nede mange ganger. Så Allan Lourdes har vi fått lov til å låne restauranten. Altså, det er en av de beste restaurantene i Toskana. Den står i Michelin-guiden. Seriøst? Men det som er hovedproblemet her da, er at Dag Otto har dratt en løgn overfor denne ærverdige damen Antonella. En liten bløff. For å i hele tatt få låne denne restauranten, så har han sagt at jeg er kokk. Han er liksom en gourmet-kokk. Og jeg jobber på Stadtholdergården i Oslo. Det er din feil, for det var du som sa. Men hvor dårlig er du på? Han er god. Ok. Ja, ja, han er god. Han er langtidssteg og biff. På ja, men det gjør jo alle! Nei, de gjør ikke det. Alle gjør det. Nei. Du er korttidssteker, da. Altså, det er forskjellen på en god og dårlig kort. Ja, han kan langtidssteike, og jeg kan korttidssteike. Nei, men seriøst, han er god. Nei, jeg er men ikke det. Men faren er jo selvfølgelig den at vi kan bli avslørt, og da får vi ikke lov. Men hvor gode er dere? Ingen av oss lager mat. Ingen av dere? Jeg lager
veldig lite mat, for jeg synes ikke det noe gøy, og da gidder jeg liksom ikke å bruke tid på det. Og så de veldig dårlige i engelsk her, da. Ja, det sant, ja. Men det jeg også. Ja, men da blir det kjempebra. Vi litt på tydelig, vi på tydelig is. Og for å i det hele tatt kunne åpne restaurantdørene, måtte vi lære oss å lage maten vi skulle servere på Al Olivo. Vi var derfor på vei til restaurantens testkjøkken, der Antonellas sjefskokk Giancarlo skulle lære oss hvordan han tilbereder de forskjellige rettene. Dessverre trodde jo også han at jeg jobbet på en av Norges få restauranter med Michelin-stjerne. Det jeg synes fælt med den drømmen din her, at det din drøm. Men jeg har jo lyst til å ha det med den. Ja, men alt står og faller på meg akkurat nå, om du skal få gjennomført den eller ikke. Ja, og derfor så er det jo utrolig viktig at ikke du roter det til. Hallo! Hallo! Da gotto. Buongiorno. Buongiorno. Chiedi voi lo chef? Salvi, chi è il chef? Christian. Christian. Sì. Allora, oggi come menù prepariamo delle melanzane alla parmigiana. Patrono no difficile. Tu no. No, però nuevo, altså cocina nuevo. Sì, sì. Dagotto hadde tatt utgangspunkt i Al Olivos originalmeny, forenklet den og satt sammen sin egen. Den bestod av valget mellom aubergine lasagne og fiskekrepp til forrett, fisk eller rann til hovedrett og panna cotta eller sjokoladefondant til dessert. No fatto così. Proviamo. Perfetto. Sjefskokken demonstrerte hvordan han laget rettene, mens vi smakte, og jeg prøvde å overbevise som mesterkokk. Proffe kokken som mister bestikket. Altså, en kokk skal synes det er vanskelig å holde i bestikk. Ja, men det blir å bli... Snakk om å være med i verdensmesterskapet i å male seg inn i et hjørne. Oi, satan. Unnskyld. Jeg har alltid hatt en drøm om å male meg inn i et hjørne sammen med gode venner. Jeg vet ikke, det er jo vi som har malt deg litt inn, men... Ja, du står på utsida, du, og jeg står inn i kroken, og du har spørt... Tenk deg akkurat som du sa i sted, eller hun. Hvis du laver dårlig mat, så får jeg kjeft. Ja, men jeg skal få kjeften. Du kan bare gjemme deg på kjøkkenet. Jeg må rømme i Italien. Vi hadde kommet oss gjennom kokkekurset uten at Giancarlo syntes å være alt for mistenksom. Men det var nå, når vi selv skulle lage maten, at det virkelig gjaldt å holde fokus som den profesjonelle kokken jeg utga meg for å være. Da er vi klar for generalprøve. Vi har fått en god opplæring. Jeg føler at alt surrer i høyet mitt. Men hver av en av oss skal lave hver sin rett. Ja. Jeg tror du har mest press på det, fordi at sjefskokken til Antonella er her. Jeg synes han ser veldig skeptisk ut allerede. Han gjør det. Ja, han ser ut som en skeptisk utgave av graveren i Lucky Luke. Du... Men da er vi klar? Ja. Ja. Da er det bare å gi gass. Ah! Bra start. Tuller du? Vi holdt på i 10 sekunder. Herregud. Se på meg, da. Pannekaker går lavere hjemme, så det er faktisk det jeg er veldig god på. Shit, shit, shit. Jeg gjorde en generaltabbe. Hva var det som var tabben, da? Alt for mye sprit. Hvor kan jeg kaste ut dette her, da? Nei. Jeg har jo ødelagt alt. Nei, du har ikke ødelagt den. Oi. Og da det kokte som verst, ringte Antonella til kokken sin for å høre hvordan det gikk. Og han så ikke veldig fornøyd ut. Nå har han fått telefon fra Antonella. Ja, at jeg ikke er sjef. Han ser at jeg nå ikke... går det til helvete. Du gjør jo ikke det. Nei! Men jeg bare... Står alle og ser på meg nå? Ja, det er helt riktig. Ja, da bare gjør vi sånn. Nå tror jeg det står på om han ligger din an. Ja. Hva er det du har i den pannekaka der? Jeg har ikke peilig her. Han tar seg for seg. Han tar mye også, da. Ja, hvis pokker jo er det. Han tar jo en sjanse, da. Nei, han synes ikke det var noe godt. Nei, det var ikke. Nei. Han klarte. Bare kosta på det. Ok. Smakløst, rett og slett. Ja. Sorry. Din blir sikkert bra. Nei. Den har du laget sånn som han gjorde. Ja. Nei, det er ikke sikkert. Jeg er sikker på at du er best. Han tok den ene som var dårlig, ja. Abbastanza. Merker en på de cottura alla melanzana. Ok, så er det fisken. Skulle den se sånn ut? Nei. Dette er helt forferdelig. Særlig? Ok. Cottura buona. Oi. Ja.
Vi later som ikke vi syns dette er noe spennende, da, fordi den smaker jo dødsgodt. For du er jo rå. Cottura buona. Manca un po' di salsa. No, I it was I had to ready. So it was not good. Oh yeah. Yeah. Come dire, dura. Yeah. Sarà molto dura, come dire. Dagottos hvite bløff så nå ut til å ha raknet fullstendig. Nå var det bare å håpe at sjefskokken ikke delte alt for mye av sin skepsis med Antonella. Skal jeg si det nå? Det her var faktisk veldig viktig, for vi skjønner jo at vi er ikke så gode som vi tror. Men jeg skjønner, jeg vet ikke hvor lang tid brukte vi på dette. Vi brukte kanskje nesten en time eller noe sånt. Og vi lagde én rett hver. Jeg bare helt ærlig forstår ikke hvordan det skal gå med 75 da, retter. Altså. Nå kommer sikkert Antonella snart og henter han der kokken. Og vi kan ikke møte de sammen. Vi må komme oss herfra før vi var heller. Ja, så må vi bare helt sett legge en plan. Ja, så må vi finne på at dette her er ikke bra. Mio ristorante, non demolire. Nå har de laget fisk. Jeg må lage an. I know, I'm very sorry. Det er jo så sinnssyke folk der nå at nå holder det på å bli kaos her. Ja, men han har jo mistet det nå. Med gjestene Ida Fladen og Marcus Bailey er vi i Toskana for å oppfylle Dagottos store drøm om å drive en gourmet-restaurant. For å få låne denne restauranten har Dagotto løyet om at jeg er kokk. Vil du ha restauranten nå, men? Ja, no problem. Og for å unngå å bli avslørt har vi gjennomført Dagottos restaurantfagskole, både teoretisk... Benvenuti. Benvenuto. Venuti. Og i praksis. Drømmen er en mareritt. Nå gjenstod bare en siste øvelse, nemlig å servere riktig mat til riktig gjest i stressende omgivelser. Ja, altså for å drive restaurant så er det mange ting som skal på plass. Jeg har vært litt innom kjøkkenet, det er stressende. Men å jobbe ute i restauranten, det er minst like stressende. Ta imot bestilling og huske hva de har bestilt. Og nå skal vi trene oss på å servere og rydde bordet. Og det er ikke lenge til vi skal i illen. Derfor tenker jeg at vi må ha en bratt læringskurve. Og derfor har jeg tatt med meg de her. Dette er omtrent som å sykle. To hjul mellom beina. Ja. Så det er bare liksom rett på her. Ja. Oi! Det er godt. Det er godt. Sånn. Sånn, ja. Det er jo lett. Nei, det er ikke det. Det er jo lett. Nei, stopp! Nei, stopp! For å simulere stresset hadde Dagotto altså valgt å bruke balansehjul, og på grunn av hans egen mangel på ferdigheter, fikk vi andre god tid til å øve oss før vi skulle starte konkurransen. Kjører, vet du. Ja. Ikke slipp meg. Nei. Det går jo ikke. Jeg er så glad. Se henne, da. Ok, nå har vi jo trent nok, har vi ikke det? Ja, mer enn nok. Nå skal vi ha konkurranse. To mot to. Jeg velger Ida, for hun var veldig god. Så skal vi to konkurrere mot de to. Ja. Konkurransen gikk ut på å først memorere bestillinger, for så å servere riktig mat og drikke på kortest mulig tid. Hvert lag hadde fire usynlige gjester med fire forskjellige bestillinger som lå under hvert sitt glass. For hver gang vi serverte feil eller måtte sette foten i bakken, fikk vi 10 sekunder tilleggstid. Hvem er dommer? Jeg er hoveddommer. Ja, du er det, ja. Da har vi tapt. Klar. Ferdig. Kjør! Jeg er ute og kjører litt her, men... Ja, velkommen til restauranten! Nå går rundt sånn, ja. Nå går den veien. Og mens Ida, Markus og jeg memoriserte bestillingene, ville Dagotto heller innta dansegulvet for sin cha-cha-cha. One. Sava heller, altså. Dagotto, hva er det som skjer nå? Nei, jeg kommer ikke noe vei. Ja, Dagotto. Hvordan går det på bordet ditt? Jeg går rett. Jeg er også borte, ja. Dagotto, hva er gnocchi? Gnocchi? Det er sånn potetgreier. Det er sånne kuler. Hvilken bestilling tar du nå, Markus? Jeg tar 3 og 4. Jeg tar de to forrettene. Ida! Ikke snakk til meg nå, da. Jeg er jo helt på bærtur. Dagotto, hvor blir det av det bestikket? Jeg får jo ikke det her til. Forbaska maskin. Jeg kommer ikke hen til bordet. Dagotto, er du sikker på at han skulle ha både der og kaffe? Baska drit.
Herregud, vi leder så sinnssykt. Eller jeg leder, for nå er jeg på lag. Jeg er jo, det er jo bare meg. Dagotto bidrar jo ikke. Og mens Dagotto var på luftetur rundt omkring i nærområdet... Sava heller, altså. Jeg får ikke snudd. Den er programmert feil. ...fullførte vi andre konkurransen. Nei, tok du... No, hallo! Rødvin skal være her. Jeg skal jo servere rødvin. Du må jo være leder. Begynn å rydde da, Markus. Jeg skal rydde da. Jeg leverer kaffen. Ja! Yeah! Uansett, vi skal... Ja, det var i hvert fall minus. Ok, sannhets øyeblikk. Ah! Tiden på du og meg. Ja. 12.26, så vi vant på 10. De hadde 12.47. Men så hadde vi 7 feil. Det var vel 7 av mine. Dere hadde sluttid på 12.57. Og vi hadde 13.26. Nei! Yeah. Jeg beklager. Du, ikke jeg så kønt i da. Gratulerer. Takk. Gratulerer. Dagottos restaurantfagskole var omsider over. Nå var det slutt på moroa, og etter en kort natt søvn våknet vi til vår viktigste dag på turen. En restaurantsrenommé og en dames livsverk stod på spill. Er det full planlegging, eller? Ja, vi prøver så godt vi kan. Kjøkkensjefen og... Jeg har aldri følt så mye ansvar i mitt liv, jeg. Har du sovet godt i natt? Nei, overhovedet ikke. Jeg har bare hatt mareritt om oppskrifter og kjefting og... Nei, men altså... Jeg føler dere har kontroll. Da føler du jo feil. Ja, det er feilføling. Men har dere, på samme måte som vi nå prøver å få til, prøver å tenke oss en slags... Sånn, plan? Ja. Det kommer et vennepar, 4 stykker, og setter seg. Hva er det første dere gjør da? Bienvenuti. Bienvenuti? Nei, bienvenuti a casa mio. Benvenuti. Benvenuti, okay. Ja. Men kan vi ikke få døtta i de et sånn prosecco eller noe lignende? Det er jo... Det kan vi... On the house. Det tar jeg på min kappe. Ja, men når gjøres det? Det kjører vi bare full gass rundt. Nei, jeg har ikke en plan! Vi har en plan. Altså, det eneste jeg er redd for, det er faktisk om han, sjefskokken der til Antonella, har røpt at han ser at vi er håpløse. For vi vet jo ikke helt sikkert når vi skal nå... Møter hun, og egentlig får nøylen, så kan det være hun sier at dette tør jeg ikke. Da står vi der. Ja, vi har jobbet en hel uke og forberedt oss, og så får vi ikke lov. Hva skal vi da gjøre? Basert på en løgn og falske forutsetninger skulle vi nå ta over en av Toskanas bedre restauranter. Denne gangen hadde Dagotto bygget sitt største luftslott noen gang, og dessverre for meg var det jeg som var den nakne kongen i slottet hans. Og nå var det ingen vei tilbake. Okay, buongiorno. Buongiorno. Come stai? Bueno. Tutto ok for tonight? Sì, sì. Okay. Tutto ok. Preparati? Tutto bene? Mio ristorante, non demolire. Un po' nervoso. Un po' nervoso. She's saying, don't destroy, don't burn down her restaurant. No. No, ma tutto andrà molto bene. Io calmo. Tanti auguri, in bocca al lupo, ok? Sì, crepi il lupo. Sicuro. Sicuro. Va bene. Ah, che bailing. ciao. Auguri a tutti. Grazie. Ok, ciao. Grazie. Skal vi gå inn og se på hvor vi skal servere? Kom. Kvitto. Ja, må vi kvitte henne. Ja, men nå har vi i hvert fall fort kommet inn. Se her da. 1, 2, 3, 4, 5, 6 bord her inne. Her skal jeg og Markus dekke bordet og sånn. Jeg vil se kjøkkenet, ja da. Ja. Åh, det ser skikkelig sånn proft ut. Ja, men vi er proft. Det er jo proft. Jeg vet jo det. Det var litt sånn som jeg håpet at det var. Tenk deg, and, fisk, og så videre. Vi startet så forberedelsene til den store kvelden. Nå gjaldt det bare å huske alt vi hadde lært, som for eksempel hvordan man dekker på et bord. Jeg vil jo bare vite hvor... Talentene er jo ikke på bordet, Dagotto. Nei, men når du dekker, ja. så står det kniv og gaffel og glass og alt mulig. Ja, men ikke tallerken. Og så tar du tallerkene ut og setter de inn på kjøkkenet. Nei. De skal gjerne varmes. Men hvordan gjør de på sånne kjøkken? Tar de bare fram alt? Det tok ikke lang tid før vi skjønte at vi hadde tatt oss vann over hodet. Og midt i våre snublende forberedelser dukket sjefskokken med assistent opp. Han ville gjerne ha en av sine til å se over arbeidet vårt. Kanskje ikke så rart tatt i betraktning vår oppvisning i matlaging dagen før. Herregud, gi meg styrke. Det er liksom på en måte fint at han er her, for han vet jo hva han driver med. Men på en annen måte vanvittig stressende.
Nei, det går ikke så veldig bra hvis det er det du lurer på. Nei, jeg lurer ikke på det. Altså, hjernen min står helt stille, den. Jeg klarer ikke å gjøre noen ting. Du Nei, gjør i hvert fall noe. Ja, men det føles veldig bra, så du burde bare gjøre noe ja, du også. Ja, jeg skal begynne med noe. Altså, det er nesten bedre at han bare forstår at jeg ikke er kokk. Nå blir vi kastet ut snart, det er jeg sikker på. Så går det, Christian? Det går sakte, men usikkert fremover. Ja, du har ikke fortelt at du ikke er kokk? Nei, jeg prøver å gi inntrykk at jeg er en kjempegod kokk. Ja. Nei. Ok? Ok. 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 Jeg synes Christian virket veldig stresset. Ja. Han var nesten ikke til å snakke til. Og med god grunn, for det var ingen tvil om at assistenten lurte på hva slags kokker vi egentlig var. Han er så sur på meg nå, sånn på ordentlig. Han er ikke sur. Jo, det jeg tror han sa var sånn, kan ikke du bare fjerne deg og la meg gjøre jobben min, tror jeg han sa nå. Is he very angry? No, I just think he's slightly irritated. So just keep smiling. Overraskende nok forlot assistenten restauranten, og vi hadde igjen kjøkkenet for oss selv. Og vi begynte å bli klare med både forretter, hovedretter og oppdekning. Og en time før åpning haglet bordreservasjonene inn. Alacete quattro. Bene. Grazie. Ciao. Nå fikk jeg bestilling på 5 stykker. 5, 10, 19, 20, 21 allerede. Dette er gourmet-restaurant. Det betyr at du står ikke her med en blokk og en penne eller noe sånt. Du skal memorere. Alt. Alt hva de bestiller. Ja. Så går du ut, skriver det ned med en gang, hvilket nummer det er på bordet, og så gir du beskjed til kokkene. Men før man kommer så langt, må man kunne dagens meny, og da også gjerne på det språket gjestene snakker. Hva er det vi har til forrett? Aubergine med mozzarella. Mm. Jeg vet jo ikke hva det heter på italiensk. Involtino alla melanzane, pomodori e bøfla. Hvis de sier et eller annet, så sier jeg aubergine eller pannekokken. Og så er det duck eller fish. Ja. Pannekott eller fondant. Det er jo ikke så vanskelig. Og med menyen Dagotto-messig på plass, ville hovmesteren gjerne ha muligheten til å bruke Ida som ekstrahjelp som servitør i restauranten, dersom det skulle bli mye å gjøre. Som om ikke Ida hadde nok å gjøre på kjøkkenet fra før. Ja. Kundene sier det her. Hvis du skal skjenke vin, så skal du alltid gjøre det på høyre side. Og så spør du ok, litt på. Jeg føler meg ikke så bra, jeg. Jeg føler at jeg kan besvime, typ. Se her. Nei, jeg mener det. Gjør du det? Ja. Altså, jeg har skikkelig høy puls. Den går ikke ned, og jeg bare blir helt... Hjertebank? Ja, sånn, jeg tror kanskje jeg må kaste opp også. Ideen om at Ida skulle ha ekstrajobb som kelner ble raskt skrinlagt. Hun måtte legge seg på et mørkt rom med hjertebank, feber og begynnende omgangssyke. Og for meg å skulle stå på kjøkkenet alene med over 20 gjester virket som en ganske umulig oppgave. 8,5 minutter til vi åpner restauranten i Dagottos regi her på kjøkkenet. Er vi bare en, for min medhjelper Ida er på do og kaster opp. Hellige Jesus. Melanzana, lykke til. Du, det her går bra. Mm? Jeg kastet akkurat opp. Nei, stakkars lille venn. Vi håper bare det var en gang, da. Frister det med litt sånn der fiskerull? Nei. Bienvenuti. Buenas tardes. Nei, er det ikke det? Det er spansk. Hæ? Det er jo spansk, det. Hva er det du heter for noe god kveld? Du! Ja? Buongiorno, og hva er på kvelden? Det driter jo jeg i. Men hva heter du? Buonasera. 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 Og med en hovmester som ikke kunne si god kveld, en kokk som kastet opp, og to hodeløse høns som virret rundt, åpnet vi den Michelin-anbefalte restauranten i hjertet av Toskana. Buonasera. Bienvenuti. Og det skulle ikke mer enn 3 gjester og 2 minutter til før hovmesteren hadde fått makspuls og hjertet i halsen. Du, nå er vi i gang. Hva mener du nå? Jeg har gjester. Hvordan? Slapp av, da. Skal du inn hit og hente flasker? Ja, jeg må jo det. Du skal ikke ha noe sånn rot av dem her inne. Ja, men du tar åpne en uke. Vi har mer enn nok å tenke på.
Men du må jo si hva du har bestilt. Nei, ja, bestilt. Jeg har jo ikke bestilt den, da. Gå og sett klart tre små tallerker med brød til meg. Med bare to stykker. Tre krepe, onde. Fader, vil han huske ikke hva de skulle ha? Aubergine. Sorry, I have to ask you again. Og når Dagotto først hadde fått tatt bestillingen, ble det ikke akkurat mindre stress på kjøkkenet. Kommand! Oi, kommandante! Tre. Jeg kommer. Krepus. Tre krep, en fisk. Hva gjør vi da? Jeg har ikke peiling. Nei, jeg må jo vente med fisken, for jeg kan ikke lage fisk nå som de skal spise om en halvtime. Og da det gikk i svart etter én bestilling, hjalp det ikke at Ida fortsatt hadde andre matrelaterte problemer. Tar du den over en panne med litt olje? Da går jeg på do. Rett og slett litt fort og... Pass deg, da, Godtor. Du må spy. Du må spy. Og mens gjestene begynte å strømme på, fortsatte problemet på kjøkkenet. Hva er det? Det er sånn fiskegugge. Nei, Ida, vær så snill. For Idas skyld prøvde jeg fra nå av å bare kalle fiskeguggen for saus. Vil du ha på litt saus? Ja. Og vi kunne sende ut vår første bestilling. Anto. Bon appetit. Grazie. Hvordan går det, gutter og jenter? Ja, vi holder på. Har du fått ut noe rettere? Ja, nå, de koser seg veldig. Ja, hvordan går det med deg? Det så veldig godt ut. Overraskende nok så det ut til at gjestene likte maten, og vi begynte å få en viss kontroll på situasjonen. Hva synes du? Kødder du? Det ser helt sinnssykt ut, da. Hvordan ser du det? Men så begynte det å renne inn med folk. I løpet av et kvarter hadde vi over 20 gjester, og det tok ikke lang tid før samarbeidet i kelneravdelingen raknet. Kommer enda flere. Ja, og det går til. Hør nå. De italienske, de må nesten ordne. Jeg tar de franske. Nei, jeg holder på med de nå. De tyske eller de franske? De italienske kan jeg ikke. Ja, kom an. Dag Otto. Skjerp deg. Vi ble enige om alle hver. Du tok ikke han her, du tok to på rad. Buonasera. Og på kjøkkenet begynte det også å koke i kokkelua. Syv and og en fisk. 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 Helvete. Helvete. Og så, nå kan jeg ta de to damene i tillegg. Så tar du de store morene. Kan du? Nå har jeg laget fisk. Jeg må lage an. Nei, ikke hør på meg. Nei. Det er syv and som jeg ikke har byttet. Nei, men det bor jeg ikke ferdig. Den mangler to krep. Har han gjort av champagnen? Og gjorde han av champagnen, han der kaninen? Jeg tør ikke å spørre italienerne hva de skal spise. Herregud. Har du gjort av champagnen? Hæ? Champagne? Ja, eller... Hallo? Bord nummer fire har fått to krep. Hæ? Ga du to krep til bord nummer fire? Damene? Ga du mat til damene? Ja, det håper jeg. På tross av alt stresset fant vi etter hvert en slags rytme på kjøkkenet. Men kelneravdelingen hadde på ingen måte klart å roe ned. Markus har jo bare satt fra seg vinflaska her på disken. I varmen. Stel er kanskje noe godt i det. Du! Hva farer du? Nå kommer det inn med vinen. Jeg vet ikke, men jeg står jo helt vann. Kom igjen, gå inn med vinen. Takk skal du ha. Skal jeg hjelpe deg med forrettene? Nei. Jo, nei. Hvordan ser jeg det? Hvordan ser jeg det? Så det er under minutter, si. Det er jo så sinnssykt med folk der nå at nå holder det på å bli kaos her. Hva sier du? Ja, ordre. I'm sorry I let you wait. Yes. Ida, har du sjanse å hjelpe meg? Det er fullstendig kaos her. Du? Nei. Nei vel. Du, nå har jeg altså en dame som er allergisk for melk. Hva kan hun ha da, i forrett? I forrett? Da kan hun aubergine. Ja. Aubergine og sånn der... Ja, og det er ikke melk i den. Aubergine og an. Det er jo ost i aubergine, er ikke det melk? Ost er ikke melk. Nei. Hvilken, det er jo sånn en mozzarella-ost. Sparkling water would be very... I've promised and I forgot. Mozzarella, ok? No. Nei, krepp skal være uten melk. Nei, det går ikke. Vi har ikke krepp uten melk. Ja, det har vi ikke. Ja, men det må du lave. Nei. Da må du finne på noe. Ja, men vi har ikke krepp. Nei, men mozzarella... Nei, det må du si. Hold kjeft. Jeg har ikke tid til å prate. Hvordan lager du pannekakke? Jeg må tenke. Du må si beklagiado. Ja, jeg beklager. Nei, ikke du. Fisk, ann. Ja, kan du lave fisk uten melk? Ja.
Og da vi hadde fått full kortslutning, maten hadde begynt å hope seg opp, og kundene hadde begynt å klage, ble kaoset komplett da restauranteieren plutselig dukket opp. Buongiorno, buonasera. Der kom det noen flere kunder. Var det hun der Nutella? Buonasera. Det er jo fullt her. Å ja, det er. Nå kommer hun Antonella. Nei. Joi! Antonella kommer. Antonella kommer. Skal spise på restauranten sin. Det uanmeldte besøket var dråpen som fikk det til å renne over for Dagotto. Nå gjaldt det virkelig å prøve å roe ned og samarbeide for at ikke dette luftslottet skulle eksplodere. Dagotto, Dagotto, hør nå her. Eierne er her. De har på et bord hvor det ikke er noe dekket på. Ja, det må du bare dekke. Dette er ditt bord nå. Nei, det er ikke mitt bord. Jeg kan hjelpe deg å dekke på. Jeg bare sier for at de er her. Fort er dekk. Og i frykt for å måtte møte restauranteieren ansikt til ansikt, overlot Dagotto hovmesteransvaret til Markus. Har du dekket på til de? Nei, Dagotto. Jeg holder på med to andre bord. Ja, men du sa du skulle gjøre det. Jeg holder på. Jeg sa jeg midter. Og mens kellnerne kranglet, satt Antonella og ventet på oppvartning. Men nå må jeg gå inn til sjefen. De har jo ikke fått noe. Ja, men har de bestilt noe da? Nei, men det er jo ikke dekket på bordet engang. Ikke enda? Nei. Men herregud og menneske. Skal vi si, Gandhi kan si noe. Ja, men han har jo mistet det nå. Han mistet det for en time siden, han. Chardonnay. Only white. Det er godt også. Det er godt også. Hæ? Du må slappe av. Det er 10.000 kunder her, Røde. Dagotto, det gir. Sjefen har ikke fått noen ting. Dagotto hadde til slutt tatt ansvar for bordet til restauranten. Grande Casino. Nå var det bare viktig at han fikk tatt riktig bestilling, og at vi fikk laget best mulig mat fortest mulig. Boni, sjefen selv. Ja. De skal ha en av hver. Ok, det er greit. Nå har vi ganske lang liste foran oss. Nå må vi bare masseprodusere. Ja, jeg masseproduserer, jeg. Nå må du snart finne forrett til nummer 9. Sjefen selv. Ja, men vi går, hun står i kø som alle andre, kan du hilse. Bento, arrivo. Very slowly. I know, I'm very sorry. The kick, 2 minutter. Benga, benga! Ja, men slapp av da. Den kommer nå. Boni kommer nå. Nei, hva skjer? Jeg mistet noe. Det er den siste vi har, og det er til sjefen. Og det er bleket på bakken. Ok, bra. Vi gjorde nå alt vi kunne for å få maten til Antonella så perfekt som mulig. Og over en time etter at hun ankom, var den klar. Det er veldig varm, veldig varm. Nei. Shit, der gikk en fisk. Det gikk en fisk. Nei! Det gikk en fisk. Bare til Dagotto. Det går ikke. Og mens Dagotto kostet opp Antonellas mat, måtte vi hive oss rundt for å lage nye forretter. Og Markus prøvde å avlede Antonella med mer brød. Så, endelig, en time og 7 minutter etter at de ankom restauranten, fikk de servert forrettene sine. Scusi. Slowly. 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 Jo. Nå gjenstod det bare å se om de likte maten. Okay, very, very good. Antonella, prima. Det er helt sant. Det er ikke mulig. Det, er ikke det skal ikke være mulig at folk er fornøyd med det her. Det virket som vi hadde unngått den verste katastrofen, og vi kunne senke skuldrene litt og servere dessert til stort sett passe fornøyde gjester. Det går jo greit. Det går jo fint. Du er jo kjempeflink. Var det faktisk siste gangen herfra? Jeg tror det. Tenk at vi er ferdige da. Jeg håper det bare ikke kommer noen kunder nå klokka. Nei, kommer ikke. Nå er vi stengt. Og da de siste gjestene var på vei ut, kunne vi endelig kaste forklø og puste normalt igjen. Fytti grisen. Vi skulle jo liksom ikke ha mer enn 20 kunder, og vi hadde jo en 26-20 i hvert fall. Var det så mange? Ja. Ja. Det var mange folk, altså. Men det skal sies da, de synes maten er veldig ypperlig. Ja, og det er jo det viktigste. Det er kult. Altså, de tror fortsatt at du er profesjonell kokk. Jeg tror ikke det. Jeg tror det. Ja, det er helt sjukt. Jeg tror ikke hun tror det, men jeg tror hun var imponert over hva hun fikk. Og det sa hun helt oppriktig. Men er drømmen gått i oppfyllelse? Ja, bare å ha prøvd det en gang. Men jeg har funnet ut at jeg skal ikke fortsette med det.
Og nye drømmer kan gå i oppfyllelse når vi neste gang drar til Jordan og skal krysse en ørken i kamelsporene til Lawrence of Arabia. You come here to learn between life. Yeah, you have to kill the goat.